sass. Nå skal jeg vise deg hvordan du får mørt og saftig pinnekjøtt. Når jeg lager brokkjøtt, så er jeg veldig opptatt på at du skal... Allahu akbar. ...i god tid. Så jeg bruker 6 timer. Da får jeg bort... ...this damn planet. Allahu akbar. This is... ...Sparta! Allahu akbar! Allah!